Velkommen til GPTV. Den amerikanske presidenten George W. Bush lander i morgen på en flyplass på Østlandsområdet. Samtidig ryktes det at den nasjonale innsamlingsaksjonen killhim.nu har fått inn nok penger til å skaffe en leiemorder til å ta livet av presidenten. Vår reporter Elling Batman Setung er ved den amerikanske ambassaden, og kan du fortelle noe om dette, Elling? Hva er det egentlig de er så sinte for? For amerikanerne har oss kolonialisert. Vi angriper planene om å angripe andre land. Så det hender at vi brenner det amerikanske flagg. Det er fengende og spennende, du betaler meg ganske makt. Jeg å henge med gjengene, de har kameraer overalt. Snuten vil denge på gjengen din. Ta om andre opp, vi er mange nok til å få brent det opp. Å lage bråk for landet vårt, det ender nok. Bestandig opp mot stadig hoppen når amerikanerne lader opp. Til Ragnarok og sender nok menn til gokk. Men dagen er nå, det faen meg går ikke lenger nå. Planen er å rane dem for penger og sånt. Lander i der ranere, du bør blande deg og ta med det flagget dem. Vi trenger å få brent det opp. Skal vi ta en anti-amerikansk dans? Ambassaden blir til St. Hans. Grip hånda til en du har sjans. Brenn flagget og sving på din svans. Skal vi ta en anti-amerikansk dans? Du ser fortsatt på GPTV. Det blåser som kjent en venstrevind over Europa, og Don Martin gir deg været. Jeg vet at du har hørt om Chile eller Vietnam. De slakta Guatemala, satte raske sjan. Med samme plan som nå dreper irakske barn. Var det de bomba slaverne med armert uran? Og for de totalt smadra hele Afghanistan. Og medisinfabrikker nede i Sudan. Hele nasjonen dems er bygd på vepna ran. Så vi brenner flagg mot at de dreper barn. Ja, skal vi ta en anti-amerikansk dans? Ambassaden blir til St. Hans. Ja, da får jeg en melding her. Vi skal ha en reportasje fra Bugdan, Bagdad, og vår utskremte reporter Promo. Det er Promo og gatans parlament. För alla er som inte pallar med. För mycket talkshows, alla tjatar samma skämt. För många lata gamla män som bara svamlar män. Gör en satans massa hemskt. De har gasat, slaktat, hängt i 500 år. Så amerikanska flaggan bränns. Och en och annan svensk och norsk satellit staten tänds. Yankees tar pallra hem. Kul klöksklan ser ut som Staffans stalledräng. Göran Persson han står där som en mannekäng. Nicky docka, icke stoppa, ticke tocka, likte klocka Kjell Magne, Bonnevike, federal agent. Hey! Dags att starta handgemäng. Greppa micken och en amerikansk tank blir spräng. Står du fortfarande kvar och inte fattat än? Vi bjuder upp till dans, anti-amerikansk refräng. Ska vi ta en anti-amerikansk dans? Ambassaden blir till St. Hans. Grip honom till en du har chans. Bränn flaggen och sving på din svans. Ska vi ta en anti-amerikansk dans? Ambassaden blir till St. Hans. Grip honom till en du har chans. Bränn flaggen och sving på din svans.